til foredrag med Nazareno Feitosa, som veldig opptatt med kameraet sitt nå. Jeg heter Cristina Latini, og jeg leder for gruppen for spiritistiske studier Allan Kardec Norge. Og vi sier Norge fordi det finnes også andre grupper i Skandinavia som heter akkurat det samme. Så sier vi Norge eller Sverige eller Danmark, Finland her nå også, så det grunnen. Så vanligvis har vi med oss en TikTok-tolk. En dame som heter Amalia Carli, som psykolog fra Argentina, og hun hjelper oss med oversettelse. Men dessverre kunne hun ikke komme denne gangen, så det jeg som skal oversette. Jeg skal gjøre min best for at Nazareno skal bli forstått av dere, og det han skal si, selvfølgelig. Men hvis jeg stopper der i et ord, eller så jeg ber dere som kan portugisisk og norsk her, så hjelper meg. Så vil jeg også be våre kjære og gode venner fra det usynlige å være sammen med oss her i dag. I Guds navn og Jesus navn, og omhylle oss med lys og fred. Foredraget skal handle om tilgivelse og den spiritistiske tilnærmelse til dette temaet. Vi vil informere at foredraget skal være i ca. 50 minutter. Så skal vi ha 15 minutter pause, som dere kan gå ut. Så se litt, eller her også. Vi har noen bøker og CD og DVD der ute, som dere kan kikke litt. Så etter pause så skal dere få anledning til å stille spørsmål til Nazareno. Spiritismen, det mange her som vet hva spiritismen er? Ja, kanskje noen her som jeg vet. Ja, ok. Men jeg ser at det noe nytt for veldig mange som her i dag. Så spiritismen en doktrine eller lærdom organisert av Allan Kardec, som var en fransk pedagog. Etter hans studier og forskning om fenomenene med de roterende bord, som var veldig vanlig i Paris og i Europa og i verden på slutt av 1800-tallet. Hans arbeid, også i kontakt med det usynlige, gjennom mange mediumer, resulterte i 5 bøker som danner grunnlaget for den spiritistiske lærdom. Bøkene heter Åndenes bok, Evangelium etter spiritismen, Medienes bok, Himmel og helvete og Genesis. Nesten alle disse bøkene oversatt til norsk av en norsk pioner som heter Bernt Torstensson. Han var jurist, professor her på universitet, en mann som kunne flere språk, rik, og som brukte, eller jobbet for å spre den spiritistiske lærdom eller budskapet her i Norge og i Norden i mer enn 40 år. Så han døde i 1925, og fantastisk å lese om hans liv og verk. Dere kan lese litt mer om han i vår hjemmeside, eller der ute så har vi en liten tekst om han. Bernt Torstensson. Så nå om Nazareno Feitosa. Nazareno Feitosa jurist, administrator og psykolog. Han også utdannet i regresjonsterapi og behersker også andre terapiformer, som for eksempel Pathwork og Eva Pierrakos. Han spiritist og tilhører den spiritistiske bevegelse i Ceará-stat i Brasil. Der han også koordinator for informasjonsarbeid ved den spiritistiske federasjonen i Ceará. Han også koordinator av foreningen Estação da Luz, som ansvarlig for forskjellige og viktige bevegelser og arrangementer i Brasil.
Så vi kunne snakke mer om Nazareno, men det er sikkert bedre, mye bedre å høre på han. Så Nazareno, velkommen, og vær så god. Bem-vindo. Ja. Eu fiz uma prece bem curtinha. Så det var en sånn litt bånd i begynnelse. Jeg tror dere hørte det. At jeg ba det gode ånde å være med oss, omhylle oss med lys og fred. Så det var veldig kort i begynnelse. Muito curtinho no começo, mas eu pedi aos amigos espirituais que estivessem conosco, em nome de Deus e Jesus. Meus queridos amigos, minhas queridas irmãs, Mine kjære venner, mine kjære søstre, boa noite. god aften. Tem muita gente aqui, o boa noite foi tão fraco, que eu tenho a impressão que só responderam os desencarnados. Ja, det er så mange her, og jeg hørte ingenting. Jeg har en følelse at det var bare de desinkarnerte som svarte på meg. Eu gostaria de escutar os encarnados Jeg agora. Boa ville noite. veldig gjerne høre de som er inkarnerte. Boa noite. Muito boa noite a todos. Queremos dizer da nossa alegria de estar aqui. God aften, og vi vil også uttrykke vår gleden til å være her, av å være her. Nesse país tão bonito. I dette flotte land. Agradecer o carinho da nossa Cristina Latini, Og takke for gruppen og Kristina som tok oss imot. nossa querida Daniele, Vår kjære Danielle o esposo og hennes mann. e todos os amigos que aqui encontramos. Og alle venner som vi traff her. Hoje nós iremos falar sobre perdão, liberte-se da mágoa e seja feliz. I dag skal vi snakke om tilgivelse, bli fri fra sorgen og bli lykkelig. Essa palestra ela faz parte de um kit, de um seminário sobre família. Dette foredrag er en del av en kit. Det er et seminar om familie. Ela começa com a palestra A Paz em Família, Det begynner med et foredrag som heter Fred i familie. casamento, divórcio e lesões afetivas, Ekteskap, skille og indre såre. alcoolismo, vícios e o amor incondicional, Alkoholisme eller andre uvaner, eller den ubetingelse kjærlighet. a palestra de hoje, perdão, liberte-se da mágoa e seja feliz, Og så foredrag i dag, tilgivelse, befri deg fra sorg og bli lykkelig. a sublime missão da maternidade Og den misjon å være mor, e a educação dos filhos segundo o Evangelho. og oppdragelse av barn etter evangeliet. Todas essas palestras já estão disponíveis em CDs e DVDs. Alt dette er foredrag som man kan finne dere kan finne der ute. Toda a renda será revertida para ajudar o trabalho do grupo espiritual de vocês. Og alt som vi får når vi selger disse DVD-ene, det er for å støtte gruppen her og andre gode formål. Bom, então vamos iniciar pedindo a Jesus, Så vi skal begynne å be Jesus, o mestre amorável e inesquecível de nossos vår corações, mester og forbilde, para que Ele nos abençoe, nos ilumine, for at han skal besigne oss og belyse oss, nos auxilie, nos proteja hjelpe oss e nos deixe a sua paz. og la din fred, hans fred, å komme over oss. O perdão é muito importante na doutrina espírita. Tilgivelse er veldig viktig i den spiritistiske doktrinen. No capítulo 10, item 8 do Evangelho segundo o Espiritismo, I evangeliet etter spiritismen, i kapittel 10, også punktet 10, está escrito que o perdão é o sacrifício mais agradável a Deus. der står at tilgivelse er den beste vi kan gjøre når vi tenker på Gud. O perdão, segundo a própria psicologia, é também terapêutico. Tilgivelse etter terapi, når vi tenker terapi, det er også terapeutisk. Pessoas que guardam mágoas, que guardam ressentimentos, adoecem com mais facilidade. Folk som har sorg og føler seg til nærmelse, kan bli syk mye lettere enn de andre. Doenças como câncer, como o infarto do miocárdio, Sykdommer som kreft for eksempel, eller infarkt. Ja, hjerteinfarkt. Ja, takk. AVCs,
derrames, tromboses. Også hjerneslag, for eksempel. E várias outras estão relacionadas com Og veldig mange- ressentimento. Og veldig mange andre knyttet til sorgen og tilnærmelse. Então será muito importante para nós aprendermos a perdoar. Og det da veldig viktig for oss å lære å tilgi. Mas nós só precisamos perdoar porque um dia nós nos ofendemos, nós ficamos magoados. Men grunnen til at vi trenger å tilgi, det fordi en gang så følte oss krenkel. E todo aquele que estuda a obra de Allan Kardec Og alle som studerer Allan Kardec, não se limita aos efeitos, mas tenta remontar as causas do problema. stopper ikke i virkning, men må komme tilbake og tenke på årsakene. Então nós só nos ofendemos porque ainda temos muito orgulho. Så vi føler oss krenket fordi vi har veldig mye hovmod inni oss. Ou então porque ainda não estamos bem conosco mesmos. Eller fordi vi føler ikke vel med oss selv. O orgulho é o pai de muitos vícios. Hovmod grunnen til veldig mange ovaner, eller Ja. feil. É a negação de muitas virtudes. Det står i motsetning til veldig mange gode A fonte de quase todos os males. holdning, ja. Og det også kilden til veldig mye ondskap inni oss. E por isso Jesus dedicou-se a combatê-lo como principal obstáculo ao progresso. Og det var grunnen til at Jesus har kjempet så mye og har snakket så mye om hovmod, fordi han sa at hovmod var hindren til vår utvikling. Nós estamos aqui falando do orgulho, satisfação de ficar feliz por ter realizado uma coisa. Vi snakker ikke om hovmod når vi glad fordi vi har utført eller har gjort noen som vi ble glad. Esse orgulho é positivo. Det en positiv stolthet. Orgulhoso de morar na Noruega, For eksempel at vi stolte av å leve i Norge. ou ter orgulho de ser brasileiro, de morar no Brasil. Eller for eksempel å være stolte til å være brasiliansk. Não há nenhum problema. Det ikke noe problem. O orgulho que estamos falando é o orgulho de ser o dono da verdade. Hovmod vi snakker om, det hovmod som sier at vi eier sannhet. É o orgulho da presunção, da vaidade intelectual. Det hovmod som fører til forfengelighet, og spesielt den intellektuell forfengelighet. O orgulho que Jesus combateu, por exemplo, em sua época, dos fariseus e doutores da lei. Hovmod, for eksempel, som Jesus har bekjent så mye, og som fant i større grad blant fariseerne da han levde her. Homens que tinham muito conhecimento, mas que ficavam julgando os seus semelhantes. Folk som hadde veldig mye kunnskap, men fordømmer andre hele tiden. Então, nós somos todos diferentes. Så vi alle forskjellige. Há alguns espíritos afirmam que a nossa única semelhança é a nossa diferença. Noen andre sier at det eneste forskjellet mellom oss, det at vi like. E, portanto, cada um de nós tem uma verdade relativa. Og det grunnen til at hver av oss har en sannhet inni oss som relativ, nei, det ikke bestemt, men ja. Divaldo Pereira Franco, famoso orador espírita, Divaldo Pereira Franco en kjent foredragsholder, diz que Deus inspirou as diversas religiões do mundo sa at Gud inspirerte alle religioner i verden de acordo com as diversas necessidades dos povos. Ifølge behovene folkene har overalt i denne planeten. Porque somos todos diferentes. Fordi vi alle forskjellige. Lá no Oriente Extremo, nós precisávamos da mensagem do budismo, do confucionismo, do taoísmo. Ja, i Midtøsten så trengte vi buddhisme, konfusjonisme og andre religioner og filosofier.
o hinduísmo, hinduisme for eksempel, o shintoísmo shintoisme, e tantas doutrinas maravilhosas que nos falam também da reencarnação. og andre fantastiske doktriner som snakker også om reinkarnasjon. Aliás, 2/3 da população mundial são reencarnacionistas. Ja, og så det 2/3 av verdens befolkning reinkarnasjonister. De acordo com o documentário da Discovery Channel, Tro på reinkarnasjon. Og det ifølge Discovery Channel, det et dokumentar i Discovery Channel. no Oriente Médio, muitos de nós precisávamos da mensagem do profeta Maomé. I Midtøsten for eksempel, veldig mange av oss trengte Maomé-budskap, for eksempel. O problema não é o Corão, mas sim os fundamentalistas. Problemet ikke av Koran, men det fundamentalister. Porque nós também, baseados na Bíblia, promovemos as cruzadas, a Inquisição. Fordi også oss kristne, og når vi baserte oss på Bibelen, så gjorde vi veldig mye, for eksempel krig mot Tyrkia, cruzades, for lenge tid siden. Então, nós esquecemos do que Paulo falou, de não atentarmos para a letra que mata, mas sim para o espírito que vivifica. Så vi glemte veldig mye det Paulus sa, og ikke sette fokus på ord som dreper, men det åndelige som står bak ord. Quem conhece o Corão sabe que trata-se de regras de convivência, que é um tratado também de amor. For de som kjenner av Koran, eller Koran, hvordan sier vi på norsk? Den Mahomet, eller muslimske bok? Koran, ja. Ja. Også for de som kjenner det, de vet at i Koran så står det veldig mye om kjærlighet og vennlighet. E no Ocidente nós temos as milhares de denominações cristãs. Og vi har også i vestlige veldig mange forskjellige kristne religioner, eller ja. E Divaldo diz que, portanto, que não existe uma religião melhor do que a outra. Så Divaldo Pereira Franco pleier å si at det finnes ikke en religion som bedre enn andre. A melhor religião é aquela que toca o nosso coração e nos transforma em pessoas melhores a cada dia. Beste religion det som går rett inn i vårt hjerte, og som forvandler oss i et bedre menneske. Porque somos todos diferentes. Fordi vi alle forskjellige. Nós temos um passado reencarnatório diferente. Og fordi vi har også en fortid som annerledes for hverandre. Nós tivemos educação, pais, mães, mestres, irmãos diferentes. Vi hadde foreldre, søstre eller lærere som har vært på skole som var annerledes, var forskjellige. Nós temos problemas, objetivos, sonhos diferentes. Vi har problemer, vi har mål og vi har drømmer som forskjellige. E até o nosso gosto é diferente, não tem aqui ninguém usando a mesma roupa. Og også smak forskjellig, det ingen her som bruker samme klær, for eksempel. Então nós somos obras-primas da criação. Så vi obras-primas. Criaturas únicas. Vi unike, tusen takk, i hele universet. Portanto, precisamos muito aprender a respeitar as diferenças. Så vi trenger å lære å respektere den forskjellige, det som annerledes mellom oss. O Papa João Paulo II, há alguns anos atrás, Paven João Paulo den andre, for noen år siden, ele lançou o slogan da campanha da fraternidade. Han lanserte en slogan, og det var en sånn vennlighetsbevegelse. A unidade na diversidade. Unisitet i mangfold, det, kan vi si det? Det som likt i mangfold. Likhet i mangfold. Broderskap. Ja, fraternidade. Broderskap, ja, det var bevegelse. Men det han sa, det var likhet i mangfold. Ou seja, mesmo com alguns pensamentos, algumas teses diferentes, que permanecêssemos unidos. Og så det han mente var at til tross for at vi tenker forskjellig, at vi skulle bli forent. Jesus dizia que ele ia pedir ao Pai para que todos nós fôssemos em Deus, unidos. Og Jesus sa veldig mange ganger at han skulle be Faren, Gud,
for at vi skulle bli bare en eneste i Gud, eller i Guds ånd. Então o orgulho muitas vezes vai ser produto do nosso medo. Så hovmod i veldig mange tilfeller stammer fra vår frykt. A doutrina espírita diz que somos espíritos em evolução. Den spiritistiske doutrine sier at vi ånder i utvikling. E que nesse estágio que nos encontramos ainda há uma predominância da natureza animal sobre a natureza espiritual. Og i det nivået hvor vi befinner oss i, så det Predominância da natureza animal. Dominerer den dyriske natur, dominerer den mannlige eller menneskers natur. Så den dyriske dominerer fremdeles. Então nós trazemos muito ainda presentes os instintos, e o medo é o instinto de autoconservação da espécie. Så vi har inni oss veldig sterk fremdeles den vi kaller for instinkt. Og frykt instinkt, fordi vi vil beskytte oss først og fremst. Então o medo vai produzir vários dos vícios de comportamento que nós conhecemos e até alguns dos pecados capitais da igreja. Så fra frykten så skal stamme fra veldig mange ovaner eller feil eller andre ting som skal skape lidelse for oss. Nós, por exemplo, temos a avareza, o egoísmo. Egoísme, por exemplo, é fruto do nosso medo. Nós temos medo de passar fome, de passar necessidades, por causa de frio, de secas, de invernos prolongados. Kommer fra frykt, fordi vi blir redd for å sulte og ikke for vinter og for guerras prolongadas. Krig, for eksempel, også det skaper frykt. E aprendemos a acumular, aprendemos a reter. Og da begynner vi å samle ting rundt oss, og det kommer til egoisme, så det skaper egoisme. O orgulho também é fruto do medo. Hovmod stammer også, eller provoserer også frykt. Freud dizia que o maior medo do ser humano é o medo da morte. Og så Freud sa at det største frykte mennesket her, det dødens frykt. Det frykt for å døde. Mas muitos psicólogos concordam que um dos maiores medos também é o medo da rejeição. Nós temos muito medo de não ser aceitos. Men veldig mange psykologer sier at en stor frykt å ikke bli akseptert. Então nós usamos uma máscara, uma capa, para receber o amor das pessoas. Så vi pleier da å bruke masker for å få andres kjærlighet. Então vocês podem estar me vendo aqui, falando doce, de uma maneira simpática, podem pensar que eu sou um espírito muito elevado. Så dere ser meg her, og så ser at jeg snakker så vennlig og mild og sånn, og dere kan tenke at jeg kanskje en høyutviklet ånd. Levem o Nazareno um mês para a casa de vocês, para vocês verem. Men hvis dere tar Nazareno hjem en måned, så skal dere se. Vocês me mandam de volta para o Ceará, com passagem, hospedagem paga na mesma hora. Dere sender meg tilbake til Ceará i Brasil med en gang. Porque todos nós temos as nossas dificuldades. Fordi alle oss har sine utfordringer. Mas usamos essa máscara, essa capa, queremos ser aceitos e não aceitamos qualquer crítica. Men vi bruker våre masker, og vi vil bli godtatt, og vi aksepterer ikke noe kritikk. Ninguém pode falar mal da gente porque a gente tem medo que essa máscara, essa capa fique manchada, porque vamos deixar de receber o amor das pessoas. Ingen som kan si noe mot oss, fordi ellers så blir det masker forandret eller åpnet på en måte, og vi da ikke får anledning eller mulighet til å få andres kjærlighet. E por isso ficamos tão magoados quando alguém faz uma crítica. Og da føler oss så krenket eller tilnærmet når andre kritiserer oss. Mas eu vou dar uma regra aqui hoje para vocês nunca mais serem criticados na vida. Men jeg skal gi dere en regel eller tips for at dere skal aldri bli kritisert i livet noe mer.
Antes eu queria perguntar, quem aqui jamais foi criticado em toda a sua Først existência? vil jeg spørre hvem som sitter her som har aldri blitt kritisert i sitt liv. Por favor, levante a mão. Vennlig og løfte hendene. Não vai se salvar nenhuma alma, Nei, det er ingen sjeler her som blir frelst, nei. mas hoje eu vou dar a solução então para vocês. Men jeg skal gi løsning til dere. São 3 regras bem simples. Det er 3 veldig enkle regler. A primeira é não diga nada para que as pessoas não critiquem o que você falou. Først, du sier absolutt ingenting for at ingen skal kritisere det du sier. A segunda regra é não faça nada para que as pessoas não critiquem os seus atos. Andre, du skal gjøre absolutt ingenting for at ingen skal kritisere det du gjør. E a terceira regra é não seja nada. Og så den tredje regelen er du må være ingenting for at ingen skal kritisere deg. Eu falei isso em grupo espírita e rapaz estava na primeira fila e levantou a mão. Og jeg husker at jeg sa det i en spiritistisk gruppe, og da var en mann som satt foran, som løftet henne. Ele disse, Nazareno, nem assim vão deixar de criticar a gente. Og han sa, Nazareno, men også med de 3 reglene, til og med det vi skal finne noen som skal kritisere oss uansett. E eu disse, mas por quê? Men så sa jeg, hvorfor? Porque vão dizer que a gente é vagabundo, que a gente não faz nada. Fordi de skal si at vi er latte, vi gjør ingenting. Så de skal finne en måte å kritisere oss uansett. Então não tem como escapar das críticas, meus amigos. Så det er ikke noen regler for å unngå kritikk. Nem Jesus, o ser mais perfeito que Deus ofereceu ao mundo para servir de modelo e guia, conseguiu escapar das Ikke críticas. engang Jesus, som var det høyeste ånd, det mest perfekte ånd som har vært her på jorda, klarte å unngå kritikk. Han var veldig kritisert. Francisco de Assis, depois de iniciar o seu apostolado, ele saía nas ruas da cidade. Frans av Assis, for eksempel, han gikk på gata der hvor han levde. E as pessoas gritavam pazzo, pazzo, louco, louco em italiano. Og det var veldig mange som gikk etter han, som sa gal, gal, gal mann. Mas ele era o louco de Deus. Men han var Guds gal. Então todos aqueles homens que se notabilizaram na humanidade, Altså det er veldig mange mennesker som har blitt berundret, eller som har har blitt berømt. tiveram a coragem de ser diferentes. De har hatt mot til å være annerledes. Carl Gustav Jung dizia que nós nascemos originais, únicos, mas morremos cópias, com medo das críticas. Carl Jung sier at vi blir fått unik, men at når vi dør, vi er bare en kopi, fordi vi blir så redd av å bli kritisert. Jean Sibelius dizia que não se preocupe com os críticos, Jean Sibelius sier at du må ikke tenke, du må ikke høre på de som kritiserer. porque jamais se levantou nenhuma estátua para nenhum crítico, somente para os criticados. Fordi det er ingen kritikere som har blitt beundret, eller som har hatt noen statue i noen sted, noen gang. Então, meus amigos, hoje nós vamos aprender a trabalhar um pouco a nossa humildade para combater o orgulho. Så i dag så skal vi jobbe litt med oss selv, for å skape litt mer ydmykhet inni oss, for å bekjempe hovmod. Porque se formos verdadeiramente humildes, não sofreremos com as críticas. Fordi når vi er ydmyke, så vi lider oss ikke på grunn av kritikk. Se aprendermos o amor incondicional, se aprendermos a respeitar os níveis evolutivos diferentes, Om vi lærer om ubetinget kjærlighet, og om vi lærer å respektere at vi er forskjellige, at vi befinner oss på forskjellige nivå, quando não quisermos impor a nossa verdade, nós seremos mais felizes. når vi ikke vil krenke andre med vår sannhet, så lærer vi å bli lykkelige. Vamos falar em pé? Pode levantar. Ok. Det er bedre at vi står kanskje, fordi vi ser at det er veldig mange som gjør sånn og sånn for å se på oss. Og det er bedre.
que vai ficar melhor para vocês nos escutarem. Det bedre for dere å høre på oss og så se på oss også. Então, meus amigos, vamos estudar um pouco a humildade. Så min kjære venner, så det viktig å studere litt om ydmykhet. Os grandes homens da humanidade notabilizaram-se pela sua humildade. Store menn i menneskeheten har blitt kjent av sin ydmykhet. Humildade não é conivência com o mal. Å være ydmyke betyr ikke at vi enig med eller ondskap. Jesus era humilde, mas ao mesmo tempo era muito assertivo e corajoso. Jesus for eksempel var veldig ydmyke, men han hadde veldig stor mot. Mas a humildade vai ser esse respeito, essa preocupação, esse carinho com o nosso semelhante, respeitando as diferenças. Men å være ydmyke, det å være vennlig, det å respektere andre og respektere at andre forskjellige. Chico Xavier, que foi um dos maiores médiuns espíritas do mundo, Chico Xavier, som var en av de største spiritistiske medier i verden, veio nos dar grandes lições de humildade. Lærte oss veldig mye om ydmykhet. E muitos estavam perguntando se Chico Xavier era ou não a reencarnação de Allan Kardec. Og det var veldig mange som spurte om Chico Xavier var, eller ikke, reinkarnasjon av Allan Kardec. E o movimento espírita ficou dividido, alguns dizendo que sim, que era, outros dizendo que não, absolutamente. Og dette spørsmål delte i to den spiritistiske bevegelse, fordi det var noen som sa ja, det var han, og andre som sa nei, det umulig. E nem lá no Ceará, nem em Brasília a gente sabe. Og ikke i Ceará og ikke i Brasília så vet vi noe om det. Mas o nosso orientador espiritual, através da inspiração, Men vår åndelige guide under inspirasjon, gjennom inspirasjon, ele nos diz que a pergunta importante não era saber se Chico era ou não a reencarnação de Allan Kardec. Han sier at det som var viktig, det var ikke at å spørre om Chico var reinkarnasjon av Allan Kardec eller ikke. Porque cada um cumpriu sua missão de maneira exemplar. Fordi hver av dem har fullførte sin misjon på en fantastisk måte. A pergunta mais importante era por que ele veio depois de Allan Kardec. Det viktigste var å spørre hvorfor kommer han etter Kardec. E qual era a maior característica de Chico? Og hva var Chicos største tegn? A humildade. Ja, det var ydmykhet. A primeira, mais importante, era a alegria. Den første var gleden. Chico era extremamente alegre e feliz. Han var ekstremt glad og lykkelig. Mas o que mais contrastava era a sua humildade. Men det som var virkelig sterk i hans personlighet, det var hans ydmykhet. Uma vez uma senhora foi visitá-lo e disse: Chico, você é maravilhoso, quantas mães você já consolou? Og en gang så det var en dame som besøkte han og sa: Chico, du er fantastisk. Hvor mange mødre, for eksempel, har du trøstet? Quantos espíritos superiores vêm até nós, graças às suas mãos, pela psicografia? Hvor mange høye ånder har kommet til oss gjennom dine hender, fordi han psikografert den direkte skriftet. Han psikografert mer enn 400 bøker. E ele, todo encolhidinho, dizia: sou não, minha irmã, sou não. Og han veldig mye sa: nei, ikke jeg er ikke vi. Nei, ikke jeg. Meu nome é Francisco. Se tirar o Fran, fica somente o Cisco. Nå blir det vanskelig å oversette. Han sier: mitt navn er Francisco, fordi her morsomt med ord. Hvis du tar Frans, så blir det bare Cisco. Cisco på portugisisk betyr bare et lite stykke tre. Ingenting, det er bare pulver. Mas ele era o Cisco de Deus. Men han var også Guds pulver, på en måte. Ele era tão humilde que dizia para as pessoas que ele era apenas um verme. Han var så ydmyk at han sa veldig mange ganger at han var ikke mer enn en ameba. Não é verme, não, ameba não. É um vorme. Vorme? Ah, ok. E o Espírito Emmanuel, seu orientador, disse: Chico, não é todo mundo que você pode comparar a um verme, não.
Og så Emanuel som var hans guide, sa men Chico, det ikke alle som skal sammenligne seg med en sånn dyr. Porque o verme escava o solo, arejando ou promovendo o crescimento das plantas. Fordi en varm, er det ikke orm, jobber veldig mye under jord, for eksempel, hjelper plantene og så videre. O verme cumpre muito bem a sua missão, e muitos de nós não cumprimos tão bem o nosso dever. Og en orm gjør veldig bra sin misjon, men hvor mange av oss gjør det samme? Como o verme cumpre o seu trabalho. Ja, som en orm gjør sin jobb. E ele disse, uai, meu Deus. Sa Chico, my God. E passou a declarar-se um subverme. Og da begynte han å forstå at han var ikke en orm engang. Han var kanskje litt mindre enn det. Então Chico não se preocupava em se defender das críticas. Så Chico var ikke opptatt av å forsvare seg mot kritikker. Uma vez um palestrante foi ter com ele e disse, Chico, você tem que se defender, eles estão falando calúnias a seu respeito. Altså, en gang så en som kom til han og sa, Chico, du må gjøre noe, du må forsvare deg, fordi de kritiserer deg alt for mye. E a verdade deve ser dita, doa em quem doer. Og så sannheten må sies uansett. E Chico, todo encolhidinho, não disse uma palavra, Og han veldig mye sa ikke et eneste ord. mas psicografou um pequeno poema. Men han diskograferte en liten dikt. A fórmula para se encontrar a felicidade com esplendor Og det var veien til å finne lykke. é uma gota de verdade dentro de 1 litro de amor. Og formelen en lite dropp av sannheten i en liter kjærlighet. Então vou repetir. A fórmula para se Essa encontrar a orienta. felicidade com esplendor é uma gota de verdade dentro de 1 litro de amor. Formelen for å finne lykke, skikkelig lykke, det en dropp sannhet i en liter kjærlighet. Mas nós pegamos um barril da nossa verdade, arremessamos sem nenhum carinho. Men det vi gjør, Nossa, irmão. det akkurat motsatt. Vi tar en liter, kanskje mer av vår sannhet, og vi kaster mot det andre. Então temos, Emmanuel dizia também que a verdade é como se fosse um diamante de extrema beleza. Emanuel sa også mange ganger at sannhet var som en diamant. Mas se nós pegarmos aquela pedra, o diamante é uma pedra, e arremessarmos no rosto do nosso irmão, nós o feriremos. Men om vi tar en diamant og kaster mot andres ansikt, vi skal såre den andre. Nós temos que envolver o diamante da verdade no veludo do amor e entregá-lo suavemente ao nosso irmão. Vi må ta den diamant som en sannhet, og så pakke det inn i bomull, og så gi til andre. Então, quando não estamos mais tão preocupados com o que as pessoas vão falar de nós, Så når vi i det øyeblikket at vi ikke blir så opptatt av hva andre sier og snakker om oss, quando estamos com a consciência em paz, når vi har sannhet, fred i sannheten, nós não nos ofendemos como as pessoas comuns. så føler vi oss ikke krenket eller fornærmet. E por isso não vamos nem precisar aprender a perdoar. Så vi trenger ikke å tilgi da. Perguntaram a Gandhi se ele perdoava o seu agressor. Det var en som spurte Gandhi, Mahatma Gandhi en gang, om han pleide å tilgi det aggressive mennesket. E ele disse que ele não perdoava, Og han sa nei, jeg tilgir ikke. porque ele sequer me ofendeu. Fordi de har ikke engang fornærmet meg. Então, quando aprendemos esse respeito, por exemplo, Så når vi lærer å respektere, for eksempel, nós iremos ficar com raiva se colocarmos o braço na jaula de um leão? skal vi bli sint, for eksempel, hvis vi strekker armen inn mot en låve. E ele nos morder? Og han bitte oss. Não, é da sua natureza agredir. Nei, det av lovens natur å bitte eller angripe. Tem um conto muito interessante também. Så det også en interessant historie. O sapo e o escorpião estavam na floresta e estava chovendo muito. En frosk og en skorpion, ja.
var i skogen, ja, og det var masse regn. E o escorpião ia morrer afogado. Og skorpionen skulle dø, skulle drukne. E o sapo lhe disse: Senhor escorpião, se o senhor me prometer que não vai me machucar, Og så frosken sa, herre skorpion, hvis du lover meg at du ikke skal angripe meg, eu nado muito bem e levo nas costas até um lugar seguro. så jeg er veldig flink å svømme, så kan jeg ta deg her opp og redde deg. E o escorpião disse que sim, Og que skorpionen sa ja. ele desceria. Ja, ok, greit. Quando eles estão no meio da travessia, Da vi var midt på veien, o escorpião fere o sapo com o seu veneno. så skorpionen angrep, eller ja, såret han frosken. E o sapo diz: Mas, seu escorpião, você não está vendo que nós vamos morrer? Og frosken sa, ja, men ser du ikke at vi skal dø? Por que você fez isso? Hvorfor gjorde du det? E ele respondeu: Porque é da minha natureza. Og han sa, fordi det er av min natur. Então, muitos de nós estamos em estágios evolutivos Så veldig mange av oss er i utviklingsnivå. que naturalmente vamos agredir, vamos ofender. Det er et nivå som er naturlig for oss å angripe og såre andre. E precisamos compreender essas diferenças. Og vi må forstå at sånn er det. Det er forskjellig fra menneske til menneske. Sede como o sândalo que perfuma o machado que o fere, dizia Gandhi. Så Gandhi sa at vi skulle bli som sandalus. Det er et tre som har parfum, som skal spre parfum når en English, como é que é English? Hã? Ox. Ja, skjære. Perfuma o machado que o fere. Ja, det. Stykketre. Forstår dere det? Er det vanskelig å forstå? Ja, forstår dere det? Nei? Det er et tre, sandalus er et tre som er full av parfum. Og så sier Gandhi, vi må være som sandalus tre, som gir parfum, god lukte, til den okse som sårer han. Er det bedre å forstå nå? Tenk om jeg skulle tenke på kritikk, altså. God. Dere skulle høre bare på portugisisk. Então, outra coisa é estarmos bem interiormente. Så andre ting, det er at vi føler vel med oss selv. Quando estamos com os amigos, numa confraternização, num lugar alegre, Når vi er sammen med venner, for eksempel, i en fest, for eksempel. quando a pessoa nos diz uma coisa às vezes muito dura, Når en person sier noe som er litt hardt, a gente aceita, a gente diz: Sabe que você acha que você tem så vi razão? godtar det. Vi sier, ja, jeg tror du har rett, du har rett, det er riktig. Mas, ao contrário, se estamos num dia ruim, Men om det er en dag som vi ikke føler oss vel, qualquer crítica nos magoa. hvilke som helst ord kan såre oss. Então vamos trabalhar o nosso estado interior, a nossa serenidade. Så det er viktig å jobbe med oss selv inni oss, for å komme til en tilstand, med rolig tilstand inni oss. Então perdoar vai ser muito importante também. Så å tilgi er veldig viktig for å nå den tilstand. Segundo a psicologia profunda, perdoar não é ser conivente com o mal. Ifølge psykologi, å tilgi, det er ikke å godta den, eller være enig i ondskap, eller i det som er feil eller ond. Segundo a maioria das religiões, perdoar é esquecer a ofensa. Så ifølge mange religioner, å tilgi, det er å glemme fornærmelse. Mas esquecer não depende de nós, depende da nossa memória, depende do nosso cérebro. Men å glemme er ikke det er ikke vi som avgjør at vi skal glemme. Fordi det står i hjernen. Det står her. Så å glemme, det er ikke vi som bestemmer. Fordi det står her. Agora, não pagar o mal com o mal depende de mim. Men å ikke gi tilbake ondt med ondt, det kan vi gjøre. Fordi det er avhengig av oss.
Kunne dere forstå det? Å glemme, det er umulig, for det står her. Men ikke gi, ikke betale det med, ikke tilbake, ondt med ondt. Quando Jesus disse, quando alguém te bater uma face, oferece também a outra. Når Jesus sa, hvis noen slår deg på en side, så du skal gi den andre, Ele quis dizer para não pagarmos o mal com o mal, mas com a outra face do mal, que é o bem. så det han sa egentlig, det var at vi skulle ikke skape mer ondskap og gi, eller gjøre ondt tilbake, eller gi det tilbake. E ele nos ensinou, amai os vossos inimigos, Og han lærte oss, dere skal elske deres fiender. orai por aqueles que vos perseguem, vos caluniam. Dere skal be for de som forfølger oss, dere. Porque se amardes somente os vossos amigos, Fordi que hvis recompensa tereis? Fordi hvis dere elsker bare de som elsker dere, hva gjør dere som er annerledes? Que a vossa justiça seja superior à dos publicanos. At deres rettferdig må være høyere eller bedre enn de publikanos, eller fariseerne. Para que sejais chamados filhos do Altíssimo, For at dere blir Guds barn, que faz nascer o sol sobre bons e maus e chover sobre justos e injustos. som gjør at det er vanskelig med Bibelen, altså. Som gjør at solen skinner over de som er gode og de som er onde. Mas Nazareno, como é que eu vou perdoar um assassino, um terrorista, um estuprador? Men så kan dere si, men Nazareno, hvordan skal jeg tilgi en mørder eller en som begår seksuell overgrep, for eksempel? Inquisidor, Eller en som torturador. torturerer, for eksempel. Como perdoar alguém assim? Hvordan skal vi tilgi en sånn person? No Espiritismo nós estudamos a lei de causa e efeito. I spiritismen så studerer vi en lov som heter årsak og virkning. O Espiritismo nos diz que Deus é perfeito, único, soberanamente justo e bom. Spiritismen sier at Gud er unik, Gud er god, og E que Deus sabia do que iria acontecer, porque Ele tem conhecimento do passado, presente e do futuro. Og at Gud skal vi se om jeg finner den her. Han er allvitende, så han vet hva som skjer nå, hva som har skjedd, og hva som skal skje. Nazareno, então, por que Deus permite tanto os bons junto dos maus aqui na Terra? Så kan dere spørre, hvordan tillater han at det er så mange gode og onder samtidig her på jorda? O Espiritismo vem dizer que aqui é um mundo de provas e de expiações, um mundo em evolução. Så lærer spiritismen oss at vi er i en planet som er i utvikling. Og det er en planet av prøvelser og soning. Que não podemos julgar o universo por apenas uma parte dele. Og vi kan ikke bedømme hele universet ved å analysere eller se bare på en liten del av den. Que há mundos primitivos, há mundos como os nossos, há mundos de regeneração. At det finnes andre planeter, noen som er mindre utviklet enn denne her, eller andre som er mer utviklet enn denne her. Mundos felizes e mundos celestiais, habitação dos espíritos puros. Så det er planeten som er hellige eller himmelske, noe himmelske sted. Então este é um mundo diferente, é uma exceção aonde um mundo onde há sofrimento. Så i denne planeten her, i denne verden, så er veldig mye lidelse her. Por isso Jesus disse, no mundo tereis aflições. Så det er grunnen til at Jesus sa at i verden, i livet, så skal dere få lidelse. Dere skal lide. Meu reino não é deste mundo. Men at min rike er ikke her. Mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo. Men dere må ha mot, fordi jeg har vunnet, eller overvunnet lidenskap eller verden. Então somos espíritos evoluídos intelectualmente, mas que ainda não aprendemos a amar. Så vi er åndene som er utviklet intellektuelt, men vi har ikke lært å elske. E às vezes precisamos do sofrimento
para curar o nosso gigantesco orgulho, o nosso egoísmo. Så vi trenger lidelse for å kurere vårt hovmod. Deus só permite o mal porque sabe que dele nascerá um bem maior. Så Gud tillater lidelse her i planeten, fordi han vet at lidelse er en slags medisin, og fra lidelse stammer en større lykke til alle. O sofrimento é como um remédio amargo, como uma cirurgia para salvar a nossa vida, mas a vida do espírito. Så lidelse er som en bitter medisin, som en kirurgi som skal gjøre oss bedre. Deus não está preocupado com o nosso corpo, que é apenas uma roupa, Ele nos dará quantas forem necessárias. Gud er ikke opptatt av vår kropp, fordi her er bare en slags klær, og han skal gi flere til oss når vi trenger det. Então o Espiritismo diz que estamos aqui para ser testados e para experimentarmos também o sofrimento, para despertarmos para o amor. Så spiritismen sier at vi er her, og vi lider for at vi skal våkne til kjærlighet. E confirma a lenda bíblica do Gênesis, do paraíso perdido de Adão e Eva. Og den bekrefter den paradis Adão og Eva-historie. Que para nós é uma figura de linguagem. Som for oss er bare en symbolisme. O Espírito Emmanuel disse, através de Chico Xavier, Emmanuel sa gjennom Chico Xavier que há milhares de anos atrás, um mundo da constelação de Capela, do Cocheiro, at for veldig mange år siden, i en andre konstellasjon, stjerne, Cocheiro, de Cabra, era um mundo de provas e expiações como o nosso e passou para um mundo novo, um mundo de regeneração. Der var også en planet, en verden, som har utviklet seg og kom fra å være en planet av lidelse og soning til en planet av fornyet planet. Bedre. Gikk opp i nivå, og det er akkurat det samme som skal skje med vår planet nå. Fra et nivå til andre nivå. E aqueles espíritos que não acompanharam a evolução foram expatriados, emigraram de lá e muitos vieram aqui para a Terra. Og det som skjedde med åndene der, som ikke var i stand til å føle den utvikling, de ble frakt til jorda, til denne planeten hvor vi er nå. Vieram em 4 grandes grupos, os egípcios, os chineses, os hindus e os arianos, os europeus. Og de kommer i 4 store grupper, kineserne, egypterne, hindus, indianerne, India, og hinduene, takk. Og så den siste var arianos, den europeerne. Por isso vemos maravilhas como as pirâmides há 5.000 anos atrás. Det er grunnen til at vi ser fantastiske verker som pyramidene, som ble bygd for 5000 år siden. Eram espíritos evoluídos intelectualmente, mas moralmente pouco evoluídos. Var veldig utviklet intellektuelt, men åndelig eller moralsk veldig lite utviklet. Temos a acupuntura, a medicina chinesa de 5.000 anos também. For eksempel, vi ser den kinesiske akupunktur eller kinesiske medisin som er 5000 år gammel. A medicina Ayurveda, a medicina indiana, também de 5.000 anos. Ayurveda medisin som er også 5000 år gammel. Eram espíritos evoluídos que trouxeram esses conhecimentos. Det var veldig utviklet ånd som har brakt med seg den type vitenskap. Então, quando eles reencarnaram aqui na Terra, da de reencarnerte her på jorda, é como se eles tivessem perdido aquele mundo mais evoluído. Era um paraíso, entre aspas. Det var som at de hadde mistet den paradiset de hadde fra før. Eram como se fossem anjos caídos, anjos entre aspas também, espíritos evoluídos intelectualmente. De var som englene som hadde falt fra himmel. Det er symbol. Det er en symbol for oss spiritister. Então, a Terra também é um mundo de provas e expiações, está passando para um mundo de regeneração. Så det skjer akkurat det samme med våre planeter nå, jord, som er en planet av lidelse og forsoning, som går fra et nivå til andre nivå, høyere nivå. Det er det vi ser i planeten nå.
E por isso Deus permite os maus juntos aqui na terra, Og det grunnen til at junto com os bons. Gud tillater at onde mennesker sammen med de gode her i planeten. Como Jesus falou da parábola que os agricultores perguntaram Som Jesus sa at når bondene spurte han se deveriam separar a erva daninha, o joio do trigo, agora. om de skulle dele korn og gress, om de skulle dele det nå. E Jesus disse que não, porque arrancariam muito trigo jovem se tirassem Så agora. sa Jesus nei, ikke nå. Fordi hvis dere tar gresset nå, så tar dere også korn sammen. Deixai crescer um pouco o trigo e depois separarei o joio aos molhos, aos montes. Så dere skal la den vokse først, og så skal vi dele det etterpå. Então a terra também passará por essa divisão, por essa separação. Så jorda, planeten, vår planet, skal også gå gjennom den deling. Deling, er det riktig? Ja, at vi skal dele. Que somente poderão reencarnar aqui na terra os espíritos mais ou menos bons dentro de algum tempo. Og så i fremtiden, bare de som mer eller mindre gode, skal reinkarnere her på jorda. I fremtiden. Ninguém sabe exatamente quando isso vai acontecer. Ingen vet akkurat når. Então Deus permite os maus junto dos bons aqui na terra. Allan Kardec pergunta aos espíritos por quê. Men det Allan Kardec spurte åndene hvorfor tillater Gud, ikke sant? At det så mye, så forskjellige nivå, gode og onde her på jorda samtidig. E os espíritos respondem que por uma dupla missão. Og så sier åndene at det to grunner. Para os espíritos atrasados, é bom porque eles aprendem com o exemplo das pessoas boas. For åndene som litt utviklet, så det viktig for dem å leve sammen med de andre, fordi de skal lære å bli bedre. Eles se melhoram com o amor das mães, com o ensino dos pais, dos amigos. Eles se aperfeiçoam. De blir bedre med mødrene og kjærlighet de får, så de utvikler seg. E para os bons é útil porque os maus lhes servem de prova. Og for de gode, det veldig bra, fordi de onde kan være som prøvelse for dem. Então, de skal øve på en måte. Então as pessoas difíceis são aplicadores de prova nós estamos sendo testados. Så de som vanskelige, som i vårt liv, det som som gir oss mulighet til å øve. Porque precisamos provar que já estamos em condição de reencarnar neste mundo melhor, neste mundo de regeneração, que será a Terra. Ja, og når vi sier øve, det å øve på kjærlighet, selvfølgelig. Og så sier Nazareno at desculpe, a última frase que você disse. Que nós precisamos provar que estamos melhor para reencarnar nesse mundo. Selvfølgelig. Og der trenger vi prøvelse for å bekrefte at vi i stand til å reinkarnere her igjen når planeten utvikler seg. At vi det en bekreftelse på vår utvikling. Perguntaram a Jesus quando isso aconteceria. Og så det var noen som spurte Jesus, når skal det skje? E ele disse, o Filho do Homem não sabe, nem os anjos do Senhor, mas somente o Pai é que o sabe. Så sa han, jeg vet ikke, og ikke Guds engler heller, bare Faren vet det. Mas o médium Francisco Cândido Xavier Men Francisco Cândido Xavier teve a oportunidade de revelar para algumas pessoas hadde mulighet til å fortelle til noen que desde a Segunda Guerra Mundial, muitos espíritos já não têm autorização para reencarnar no nosso planeta. At siden andre verdenskrig det veldig mange ånder som ikke får tillatelse for å komme tilbake til denne planeten. Já estão sendo separados. De begynner å forberede seg Nós não temos como comprovar isso. For å bli brakt til andre sted. Vi vet ikke, vi har ikke noen mulighet til å bekrefte. Allan Kardec disse que para uma nova revelação ser aceita, Men Allan Kardec sa at til når vi har en ny aceita, uma nova revelação ser aceita como verdade. revelation, ja, for å bli akseptert,
ela deveria ser ministrada por diferentes espíritos através de vários médiuns diferentes. Det skulle bli bekreftet gjennom forskjellige mediumer på forskjellige steder. E ser submetida ao crivo da lógica, do bom senso e da razão. Og bli bekreftet at vi skulle bruke vår eu acho que agora eu tô começando a ficar cansada. Bom senso. Fornuft, først og fremst, ja. Então, Og også rasjonament. e há quem diga que o mentor de Chico, Emmanuel, teria dito Og det noen som sier at Chico Xavier Guide teria dito que por volta do ano de 2057 a Terra já estaria no mundo de regeneração. sa at cirka i år 2057 så skulle planeten være allerede i den nye tilstand. Que só reencarnariam os espíritos mais ou menos bons. Bare de som var mer eller mindre gode, var eller skulle komme tilbake. Nós temos o livre-arbítrio, podemos antecipar ou adiar essa data. Vi har fri vilje. Vi kan gjøre det fortere eller ikke. Mas está muito próximo. Essa talvez seja a nossa encarnação mais importante na nossa existência como espíritos. Men det veldig nært altså at det kan hende at denne inkarnasjonen våre viktigste inkarnasjon som ånd. Então nós temos, Her i denne planeten. então nós temos o dever de perdoar o nosso ofensor. Så vi må, eller vi bør tilgi de som sårer oss. Porque ele é a nossa prova, é o nosso teste. Fordi den personen vår øvelse eller test. E pela lei de causa e efeito, nada acontece por acaso. Og når vi tenker på lov av virkning og årsak, ingenting skjer tilfelle. Det finns ikke noe tilfeldighet. José Raul Teixeira diz que na Terra há injustos sim, mas não existem injustiçados. Medium og foredragsholder Raul Teixeira sier at det finns veldig mye urettferdighet her på jorda. Nå må jeg finne en måte å si det. Men det finns ingen som går gjennom urettferdighet som uskyldig, egentlig. Jesus disse, embainha tua espada, Pedro, porque quem fizer perecer pela espada perecerá. Så sa Jesus Embainha tua espada. Ta din Guardar tua espada. beholde din sverd. Med deg, fordi hvis du bruker det, sånn skal bli brukt mot deg også. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. De som sører med jern skal bli såret på samme måte. Mostrando que existe a lei de causa e efeito. Så viser han at det finnes en lov av virkning og årsak. Mas Allan Kardec jamais usou a palavra karma na codificação. Men Allan Kardec har aldri brukt ord karma i læredom, spiritistiske doktriner. Espera ela trocar ali. Acho que nós temos que terminar daqui a pouquinho. Vi venter bare litt, altså, om det kanskje sånn kassette her. Sånn. Ja. Ele sempre preferiu dizer lei de causa e efeito. Han har aldri sagt karma, men han har sagt det hele tiden. Lov av årsak og virkning, eller virkning og årsak. Querendo mostrar que o nosso karma é dinâmico. O bem que eu faço hoje modifica o meu karma. Og det han vil vise, det at karma dynamisk. Det jeg gjorde, eller det gode jeg gjør i dag, det skal ha en virkning i fremtiden. O bem que dynamisk. O bem que você faz aqui na Terra é teu advogado em qualquer parte, dizia Emmanuel. Så det gode du gjør her i dag, skal forsvare deg i fremtiden, uansett. Skal være din kreditt. O amor cobre a multidão de pecados, dizia Pedro. Og så kjærlighet kan viske en stor mengde av feil, eller de begår. Porque muito amor, seus pecados foram perdoados, disse Jesus.
Og Jesus sa også at fordi vi har, eller han eller hun har elsket så mye, så har sine... Ai, como é que diz pecado, gente? Pecado é sin. Sin. Forgivet. Então, meus amigos, nós já vamos para o nosso intervalo e para encerrar, Så vi skal nå avslutte. nós queríamos contar, como o Divaldo disse, que devemos conduzir os problemas, as crises. Og for å avslutte så vil jeg fortelle litt om det Divaldo sier om krise. Divaldo diz que quando a mulher perceber que o marido está de cara feia, está mal-humorado, Så Divaldo sier at for eksempel når vi finner ut at en kvinne finner ut at sin mann, nei, eller en mann finner ut at kvinne sint, eller i dårlig humør. Det er motsatt. Når kvinne føler at mann sint og i dårlig humør, que nós devemos usar o bom humor. at vi må bruke glede eller ja. A mulher deve dizer, eita bem, hoje você está pior do que ontem, não é? Så kvinne må si, oi, i dag så du verre enn i går. E o homem, quando encontrar a mulher também de cara feia, Og så en mann, når han finner ut at kona litt sint og i dårlig humør, sur, principalmente se ela estiver de bob na cabeça, com um lenço, spesielt hvis hun bruker noen sånn bobs, det bruker vi ikke lenger, altså, det mer moderne nå, men det var en sånne store ting som vi brukte for å få litt sånn krollehår, jeg vet ikke om dere husker det. o marido deve dizer, querida, vá ao cabeleireiro, eu pago. Så må man bare si, min kjære, du må til frisør, jeg betaler. Divaldo diz que com essas duas últimas palavras, eu pago, não há mau humor que resista. Ok. Så Divaldo sier at med disse to siste ordene, jeg betaler, så det ingen som skal fortsette å bli sur. Então, meus amigos, então nós vamos fazer um pequeno intervalo de 15 minutos. Så min kjære venner, vi skal ha en pause, 15 minutter pause. Så vi har noen spørsmål her. Så vi skal begynne igjen. Vi har 3 spørsmål her, og kanskje et muntlig spørsmål, så Nazaren skal svare på det, og vi går til håndpålegg da. Estou dizendo que você vai, nós temos 3 perguntas aqui. Tem uma pergunta que quer ser feita oralmente, verbalmente, e depois disso nós vamos ao passe. Todos que vão dar o passe estão aqui? Uma, 2. Depois chama as outras. Quantidade de gente, eu acho que você não precisa não. Deixa que eu faço para as duas. Ainda bem. Tá? Tá. Ok. Câmera. Tá bom? Vamos ficar em pé? Posso falar aqui? Porque as perguntas tem duas, não tem uma. Eu acho que a gente agora tem que fazer dar umas respostas bem... A gente tem que ser mais objetivo, né? Mais curtinho. As pessoas têm uma sido, não, você foi muito. Mas é que nós já estamos 15 minutos agora. Quer encerrar agora? Seria. Que aí a gente não vai dar o passe. Tá? Então, continuando a nossa segunda parte da exposição, Så for å fortsette den andre del av dette arrangement, vamos responder a primeira pergunta. vi skal svare på første spørsmål. Acho que o perdão não existe se for apenas da boca para fora. Jeg tror at tilgivelse eksisterer ikke om det bare ikke fra hjertet, om det ikke fra hjertet. Por que irei perdoar alguém se essa pessoa continua mantendo, ou melhor, cometendo os mesmos erros? Hvorfor skal jeg tilgi noen som fortsetter å gjøre akkurat det samme? Ela acha que o perdão não vai tirar o erro cometido. Jeg tror ikke at tilgivelse skal forandre og gjøre denne personen bedre. Jesus foi muito firme na questão do perdão. Jesus var veldig klart når det gjelder tilgivelse.
O nosso orientador espiritual é um espírito franciscano muito bondoso, benevolente. Vår åndelige venn, guide, en prest, Frans, som følger Frans av Assis, og som veldig hyggelig og vennlig. Mas na questão do perdão, ele é muito enérgico, muito firme. Men når det gjelder tilgivelse, så han veldig energisk. Ele pega o evangelho ao pé da letra. Han tar evangeliet akkurat som det Então ele nos lembra a parábola do credor incompassivo, do credor impiedoso. Så han minner oss hele tiden på en parabola, en sånn Jesus-historie, som fortalte om en som hadde en gjeld, og som, ja. Tá bom? Ja. E Jesus nos diz que Deus, o nosso Pai, é como se fosse um rei. Ok, så Jesus sier at Gud som vår far, som en kong. Que manda prestar contas com seus servos. Som ber sine kjennere og presentere sine regnskap, sitt regnskap. E deles devia-lhe cerca de 10.000 talentos. Og en av dem hadde en gjeld av 10 000 talentos. Uma quantia muito grande, mais ou menos 70 quilos de ouro. En veldig høy sum, ca. 70 kilo gull. O Senhor manda chamá-lo, ele lança-se-lhe aos pés de joelhos. Og så denne herren innkaller han, og kjennere kaster seg på herrens fot. E diz: Senhor, apieda-te de mim, tende paciência, eu te pagarei toda a dívida. Og sier, Herren, vær barmhjertelig mot meg, vær tålmodig, og jeg skal betale alt tilbake. Mas como o rei era muito bom, ele perdoa toda a dívida daquele servo. Så kongen var veldig god, og han tilgir, slette hele gjeld. Mas esse mesmo servo a caminho de casa encontra um subservo seu. Men kjennere, da han var på veien hjem, så treffer han en som var på sin tur. Hans kjennere. Ikke fiender, kjenner, en som kjenner han. Que ele devia apenas 100 denários, 100 dinheiros. Som hadde også en gjeld med han. Og det var ikke stor, men det var bare 100 denarius. Denário era o salário de dia de trabalho naquela época. En denario var som en dagslønn. E valor muito pequeno. Og det var en litt sum, var ikke stor. Havia sido perdoado de milhões e agora estava diante do seu servo que ele devia apenas pouco dinheiro. Så før så var hans selvgjeld slettet, som var veldig høy, mange millioner, slettet. Nå var han foran en annen som hadde en gjeld, som skulle betale han tilbake. Ele pega o seu subservo pelo pescoço e diz: Han tar den andre her i halsen og sier: Paga-me o que deves. Du skal betale meg det du må betale. O seu subservo, do mesmo modo que ele houvera feito, Og den mann, på samme måte som han gjorde før, lança-se-lhe aos pés de joelho e diz: Senhor, kaster seg på hans fot og sier: Herren, tende paciência, tende piedade, eu te pagarei toda a dívida. Vær tålmodig med meg, vær barmhjertelig med meg, og jeg skal betale alt tilbake. Mas ele manda-lo prendê-lo e a sua família até que ela fosse paga. Men han kastet den andre på fengselet med hele familien, og han blir der til den dagen han betaler alt tilbake. Os outros servos, vendo aquilo, vão falar para o grande rei. Og alle de andre som var rundt, som så den, går direkte til kongen og forteller kongen det de hadde sett. Que manda chamar aquele servo e lhe diz: Og kongen innkaller han igjen og sier: Servo mau, du ond. eu te perdoei de uma dívida tão grande. Jeg tilga deg alt du hadde, eller sånn gjeld du hadde med meg.
Porque não foste tu, por tua vez, capaz de perdoar teu irmão que te devia tão pouco? Hvorfor kunne du ikke tilgi din bror som hadde en så litt somme, som hadde så litt gjeld med deg? E manda-o lançá-lo na prisão e entregá-lo aos torturadores até que fosse paga toda a dívida. Så sier kongen, du skal bli kastet i fengslet, du skal bli der til at du betaler meg også. Assim vos fará o meu Pai, Sånn sier deg Jesus, sånn skal min far gjøre med dere. se não perdoares do fundo do vosso Hvis coração dere ikke tilgir fra deres indre, fra hjertet, ao irmão que pecar contra vocês. din bror som sårer dere. Então Jesus pede-nos o perdão incondicional das Så ofensas. Jesus ber oss en ubetinget tilgivelse. Pede-nos para perdoar 70 vezes 7 vezes. Han ber oss å tilgi 70 ganger 7. 7 ganger 70. Ou seja, Ganger. perdoar sempre. Det vil si å tilgi alltid. Aquele que estiver sem pecado, atire a primeira pedra. De som ikke begår noe feil, kaster den første steinen. E diante da mulher adúltera, ele pergunta: Og foran den kvinne som hadde synd, så spør han, depois de afastar os seus opositores, etter å forsvare henne fra sine fiender, mulher, onde estão aqueles que te condenavam? så sier han, kvinne, hvor er de som fordømmer, som bedømmer deg? Eles se foram, Senhor. De har gått, Herren. Pois eu também não te condeno. Men jeg skal for min tur ikke fordømme deg heller. E ele poderia, espírito puro, poderia ter passado um sermão merecido naquela mulher. Og han, i hans nivå, så kunne han godt hadde kommet med en sånn lang brekke mot henne. Mas ele não faz, Men han gjør ikke det. porque ele queria nos dar o exemplo. Fordi han vil å gi oss å være et forbilde for oss. E diz a ela: vai e de futuro não tornes a pecar. Så sier hun, du går og i fremtiden ikke begår samme feil igjen. A palavra diabo vem de diabolos, do grego, que significa aquele que divide, aquele que separa. Ordet djevel kommer fra gresk diabolos, og som betyr en som deler i to, en som separerer, som skiller. E Jesus disse: aquele que diz raca, louco, tolo para o seu irmão, Og Jesus sier, de som sier hakka, gal, dum til sin neste, é passivo de responder diante do sinédrio. skal svare foran synedrium eller judgment. Então ele nos é muito firme na questão do perdão, Så han veldig sterk og veldig direkte når det gjelder tilgivelse, porque nós somos perdoados de muitos equívocos em outras vidas, fordi vi har blitt tilgitt av mange feil, også fra andre liv. e estamos agora diante de perdoar pequenas dívidas com os nossos irmãos. Og nå vi foran andre som trenger tilgivelse på grunn av ikke store ting, men veldig mange ganger lite ting. Divaldo Franco diz que quem é feliz não agride, Så Divaldo Franco, for eksempel, han sier, de som lykkelige, angriper ikke andre. então quem agride a gente está enfermo, não está bem. Så de som angriper oss en person som syk, som ikke vel. Então Jesus nos convida ao perdão, nos convidando também para a humildade. Så Jesus inviterer oss til tilgivelse, og inviterer oss også til å være ydmyke. A primeira bem-aventurança do Sermão do Monte Den første velsignelse fra Nå må jeg forklare. Når Jesus satt i en sånn fjell, så det Blessed are poor in spirits, Ok. because the kingdom of heaven is for them. Ok. Não, agora você tem que falar em português, senão... Bem-aventurados os pobres de espírito, os pobres de orgulho. Så Jesus sa, velsignet skal være de som ydmyket.
porque deles é o reino de Deus. Som ikke er hovmod, som ikke ikke har hovmod, fordi de skal erobre eller Bem-aventurados, ha Guds rike. bem-aventurados os mansos, Um, blessed are the meek, mm, because they will inherit the earth. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Velsignet skal være de som er vennlige. Eller de skal, ja. Ele quis dizer que aquelas pessoas boas vão herdar esse planeta quando eles tornaram um mundo de regeneração. Og det han vil si, det er rett og slett at disse menneskene, de skal være her. Det er de som skal leve her i denne planeten, når planeten blir en fornyet verden. Então, na pergunta, a pessoa diz que por que eu vou perdoar somente da boca para fora? Så i spørsmålet her, så sier den personen, hvorfor skal jeg tilgi bare fra munn ut og ikke fra hjertet? Ela tem o dever de perdoar. Denne personen må tilgi. Nós sabemos que é difícil, Vi vet at det er vanskelig, mas ela não precisa ter que aceitar o erro do outro. men han trenger ikke å godta andres feil. Nós precisamos impor limites para as pessoas. Det er viktig å sette grenser til våre andre. Não adianta discutir no momento em que a pessoa está agressiva, porque ela não ouve, ela está fora da sintonia. Ja, det er bortkastet tid å diskutere når den personen er sint, sur. Fordi denne personen er aggressiv, så det er bortkastet tid å diskutere. Mas 2 dias, 3 dias Men depois, 2-3 dager etter, a gente deve chamar a pessoa e dizer: eu não aceito isto e por aquilo vi kan outro. komme til en person og snakke og si jeg aksepterer ikke det du gjorde eller sa på grunn av den og datt og ditt. Lembrar do que Jesus disse, que o seu dizer seja sim, sim, não, não. Og huske det Jesus sa, må det du sier ja, ja, nei, nei. Mas apenas a gente não vai ficar contra a pessoa, vamos ficar contra o ato, mas não contra a pessoa. Vi skal ikke være i motsetning til personen, men det personen gjorde. Det er ikke mot personen, men det personen gjorde. Det er handlinger som gjelder her. Nós somos a favor de manter os bandidos na cadeia. Vi tror også at morderne eller banditter må være der i fengselet. Para o bem deles mesmo, para que eles não se comprometam mais diante das leis de Deus. Ja, for det er bedre for dem. Fordi de skal ikke fortsette å gjøre feil og begår feil. Então nós não estamos de acordo com o erro, nós não concordamos com o erro. Så vi tror ikke at feil er bra, eller vi er ikke enige. Ja, takk. Mas nós reconhecemos que não são as pessoas que nos magoam, mas nós que nos deixamos magoar. Men vi forstår at det er ikke folk som sårer oss, men det er vi som lar andre såre oss. Por causa do nosso orgulho. På grunn av vårt hovmod. Ou porque nós somos covardes, somos medrosos. Eller fordi vi er feig. E Allan Kardec pergunta na questão 932 do Livro dos Espíritos. Og Kardec spør i spørsmål 932 i Åndenes bok. Por que que tão comumente no mundo o mal é que predomina? Hvorfor er det så vanlig i verden at det er ondskap som dominerer? E os espíritos superiores dizem que pela fraqueza dos bons. Og åndene sier det er på grunn av godenes feighet. Nei, ikke svakhet. Fraqueza dos Ja, bons. fraqueza, mas é feig eller svakhet. Ja, begge to. Weakness. Weakness, ja. Os bons são tímidos. De gode er genert. Shy. Vocês já podiam estar aqui me substituindo, hein? Não, sim, de vez em quando. Ja. Os maus, ao contrário, são audaciosos, são intrigantes. De ondene, det er i motsetning, går veldig frem. De er sterke. Mas quando os bons quiserem, eles preponderarão. Men når de gode vil, så skal de dominere.
Então, na verdade, no nosso planeta ainda há um bocado de pessoas más e um bocado de pessoas covardes. Så i vår planet egentlig veldig mange onde mennesker og veldig mange andre som svake og feil. Nós confundimos humildade com covardia, com omissão. Så vi blander ydmykhet med feighet. E Jesus sempre chamou a atenção das pessoas que estavam em erro. Og Jesus har sagt det mange ganger, har snakket veldig til folk som var Os homens mais poderosos da sua época, os fariseus e doutores da lei. Og så de fariseerne som var det mest hadde største makt i samfunnet i hans tid. Ok. Então precisamos perdoar de coração para sermos perdoados por Deus. Så vi må tilgi fra hjertet for å bli tilgitt av Gud. Na própria oração do Pai Nosso, Jesus colocou: perdoai as nossas ofensas do mesmo modo que perdoamos os nossos ofensores. Også i Fader vår, der finner vi også veldig mye om tilgivelse. Nós temos uma pergunta sobre terapia de regressão a vidas passadas. Så vi har et spørsmål her om terapi, regresjonsterapi. Se nós tivermos mais pelo menos uma hora para falar sobre o assunto, a Om gente vi pode falar. har minst en time til for å snakke om temaet, så kan vi snakke om det. Mas tem o CD ou DVD à disposição do Senhor. Men vi har CD og DVD som dere kan shoppe. A outra pergunta é como perdoar a si mesmo. Andre spørsmål og siste spørsmål her, det hvordan skal jeg tilgi meg selv? É muito importante, na hora que aprendemos a nos perdoar, perdoamos o outro com mais facilidade. Det veldig viktig, fordi i det øyeblikket at vi lærer å tilgi oss selv, så skal vi tilgi andre mye lettere. E a nossa palestra mais bonita é a do Auto Perdão, Felicidade Sem Culpa. Og ifølge Nazareno, så sier han min beste foredrag, det akkurat foredrag om selvtilgivelse. Também está disponível lá fora, precisaríamos de mais uma Så hora det para falar også sobre der o Auto ute, så Perdão. vi trengte også en time for å snakke om det. Tem ela em inglês também. Og det også en i engelsk. Tem uma pergunta também. Så det også et muntlig spørsmål, kanskje? Nei. Ok. Ja, ikke noe. Det er ikke lov. Ikke Nei, noe. ok. Tem mais alguma pergunta? slutt. Det andre som vil det andre spørsmål her? Altså andre som vil stille noen spørsmål? Nei? Ok. Da må vi skal gi håndpålegg, som sagt. Og jeg vil be de som skal gjøre det. Og det Maria Lúcia. Og det Jocely. Você pode dar passe? Eu dar passe? Você pode dar, Não. Mariana? Você não dá passe? Dou, mas na viagem não. Tá. Mas eu gostaria de fazer a prece. Danielle skal også gi healing. Alle skal få det? Ok. Og jeg skal også. Eu vou dar passe também. Você faz a prece.